til Sommeråpent, Stian Karstensen og Gabriel Karstensen Øyen. Dere er begge fra Eidsvoll. Og Stian, du er kjent for mange som multikunstner. Du er kjent fra bandet Farmers Market. Du har produsert for Kaizers Orkestra. Men så har jeg forstått det sånn at du også trakterer ganske mange instrumenter. Ja. Er det noen du ikke trakterer? Ja, det er jo selvfølgelig det. Det er indonesisk nesegjøk og andre fotskammel fra Borneo og sånt. Det er alltid noe å lære seg. Det er mye jeg ikke trakterer, det er klart. Hvor mange instrumenter har du hjemme hos deg? Mange, ja, hvor mange har vi hjemme? 40? Nei, 30-40 kanskje? Noe 50. Sånt, 50. Jeg snakket med deg før i dag, da sa du 40. Det blir bare mer og mer hver gang jeg snakker med dere. Runder oppover, vet du. Ja, ja. Men jeg skjønte at du har med deg et instrument. Jeg har alltid noe på lomma, sånn for å være helt bombesikker, liksom. I fall muligheten byr seg for litt spilling. Hva er det du har med her? Det er en blanding av en luger og en sveitserost, som støpt, håndstøpt fra Tibet. Nei, den her er fra Korea, tror jeg. Og det er sånn... Du må alltid ha noe å drive med, bare sikker på at du har det. Da har jeg alltid med meg noe på innerlommet, så jeg sliter litt på Gardermoen da, med den her av og til. Men hvis du kjeder deg, så kan du for eksempel... Han ville ha applaus, det var det han ville ha. Ok, men Gabriel, hvordan har det blitt med din musikkinteresse med en sånn pappa som det her? Nei, det er jo for det første veldig praktisk da, å ha en endeløs instrumentpark med mine fingertupper. Slipper jeg å lure på hva jeg har lyst til å spille. Det var veldig praktisk. Hva er det du har endt opp med å spille? Litt forskjellig. Hovedsakelig gitar. Ok, men og foreldrene er enige i yrkesvalget? Ja, jeg har advart den, men han har ikke hørt på det, så... Men altså, hvor kommer egentlig denne interessen for musikk fra, for din del? Nei, det kommer jo selvfølgelig fra familien min, som er fra Eidsvoll, og i mange generasjoner spilt trekkspill på begge sider i flere generasjoner bakover. Underholdt dans og spilt i sjøslag ute på Vorma her, og på Skibladene selvfølgelig. Så det er en familietradisjon, både på farsida og på morsida for Gabriel. Men du er glad i å spille opp til dans. Er det mye sånn tradisjonell dans i 2017? Ja, så i gamle dager så ble det strødd med potetmjøl, og så for at det skulle skli bedre, og ble danset masurka, reilender og røroskols og sånne ting rundt omkring her. Men nå er det jo litt mindre av det da, men det var mye av det før, og det hender fortsatt at folk har lyst til å ta en sving om, så vi... Det hender at det går et terrassegulv inn i og ned hvis det er gammeldansfest. Gabriel, du spiller jo litt sammen med pappaen din. Skal gjøre det senere her i kveld også. Hvordan er det å være i lag på scenen? Jeg er jo heldig som har en sånn fyr da, som far. Jeg er veldig koselig. Vi har liksom den samme biologiske klokka når det gjelder rytme. Så jeg håper at dere kan legge merke til dette på når vi spiller. Det føles veldig... Men hva mener du egentlig med det, at dere har biologisk klokke? Nei, jeg tenker på at det er et eller annet med rytmefølelsen som jeg er veldig enig om da. Og det er veldig praktisk når man skal spille sammen. Vi får se hvordan det går etterpå. Vi skal straks se dere på scenen. Dere kan egentlig gå og gjøre dere klar. Takk skal du ha.